Velkommen tilbake til mer Brain Fluid. I forrige episode så var vi i ganske mange litt sånn skumle situasjoner. Hadde mange close calls, men det gikk jo bra til slutt. Det ordner seg for snille hunters, er det noe som heter. Så det kunne gått mye verre enn det gjorde. Det kan det for så vidt fortsatt, så jeg skal prøve å være litt forsiktig. Her inne er et sted vi ikke har vært. Jeg tror ikke vi skal hoppe ned, eller skal vi det? Er det så lurt? Nei. Det tror jeg ikke er så lurt. Det er en måte å hoppe ned der på. Men I do not think it's this way. Så vi tar heller en omvei. Altså, fortsatt er det å henge, ass. Det er... dette er sånn her... gamlefæren, så viser de unge hvor skapet skal stå. Bare grinder ned trappa, bare yeah! Kan til og med stå stille. På gelendret. Bare breaking the laws of physics. Kidsa. Klarer ikke å måle seg, i det hele tatt. Hvis jeg hopper ned her, så er jeg tilbake på riktig... Nei, det er jeg ikke. Da er jeg helt nede her igjen, da. Ja, da blir det en omvei. Det er ikke bare bare dette her, altså. Det er ikke det. Men jeg bare løper rundt hele driten, altså, bare fordi jeg datt ned der. Håpløst her, altså. Ikke lett å være Bloodborne, heller. Hvor er den heisen? Var det ikke heis? Nei, det var ikke heis. Det var vi skal opp her. Skal vi ikke det? Jo. Jo. Sånn. Ellers så kunne vi kanskje levert Brainfluiden med en gang, men det... Too little, too late. Eller noe. Der står den igjen. Jeg blir så forvirret av det området her. Men jeg tror... dette her blir riktig. Gjør du ikke det? Jeg mener det. Vi da kommer tilbake på riktig plass. Tenk hvis ikke hadde dette ned, så hadde det vært så mye lettere. Der er hun! Halla! Skal du ha fluiden din? Vær så god. Oh, thank you. You're terribly kind. Det ser ut som du har sånn pizzaskjær i hodet. Oi. Æsj. Oh, it's wonderful. Aha. Oh, Jesus, det der er... Dette er ekkelt. Dette er ekkelt. Ja da. Oh, I know. Will you have my blood as thanks? Skeptisk. I'll have you know, I was once a blood saint too. Okay, da. That makes me happy. But I cannot move. Look, on my right arm. Skal jeg ta den? I'm sorry to trouble you. But you don't mind, do you? Blood of Adeline. Oh, don't be greedy. Great. As they say, fear the thirst for blood. Ja, greit. Greit. Altid ikke hyggelig å prate med folk i Bloodborne. Bare, kan ikke du ta så... Ser du en sprøyta som stikker ut av armen min? Kan ikke du ta så klemme litt på den, og så skal du få det som er inni. Det er, ja. Hvis ikke du kan relatere deg til det, så... Så har du ikke opplevd noe her i livet. Nå skal vi opp her igjen. Det blir riktig. Tenker jeg. Så er det egentlig bare å følge. Ikke den veien. Ta peil med en gang. Anyways, det er jo... jeg spiller inn dette her litt sånn in bulk. Rett før jeg reiser hjem til jul og nyttår og sånn. Så innen denne episoden her er ute, så er det vel kanskje nyttår allerede. Så godt nyttår, folkens. Håper 2016 blir bra. Jeg synes jo, dere som har sett den siste Level Up-episoden, dere vet kanskje hva jeg synes om 2015. Jeg synes det året som var, var veldig, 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 veldig bra for spill. Det var så mye bra som kom. Blant annet det vi spiller nå, Bloodborne.
Og ikke minst da den går. Det er sånn det var. Sånn det var. Her har vi snarvei. Da kan vi ta den opp igjen. Det er liksom 2015 så kom det så mye som var veldig veldig meg. Veldig sånn up my alley. Det var liksom Ori and the Blind Forest, som er sånn veldig pent, nydelig Metroidvania-type spill. Og Bloodborne kom, som er bare dritbra gameplay fra ende til annen. Og så kom jo selvfølgelig Life is Strange, som jeg har spilt på kanalen, som er fantastisk bra. Og best av alt, mener jeg da, det er Undertale. Og jeg har liksom nesten ikke ord for hvor glad jeg har blitt i Undertale. Det er jo noen som har, altså, Undertale har jo fått mye ros. Jeg vinner en del priser. Det blir jo Game FAQs Game of the Year, selv om det er en pris som ikke betyr så mye nødvendigvis, for det er bare folk som har voltet. Det er vel ikke Game of the Year, det er vel Best Game Ever, er vel det de kaller det. Så veldig sånn random pris, men den vant til og med det da. Sånn random folk på internett stemmer prisen. Og jeg mener jo at det er veldig fortjent. Det er jo noen nå som sier at liksom, ja, men Undertale har blitt så hypet, så nå liker jeg det ikke lenger. Og det er sånn, altså, jeg kan skjønne den der å ville være annerledes, og ikke ville være liksom, altså, litt den der hipster-tankegangen. Men Undertale er liksom, du er ikke hipster og ikke liker Undertale. Det synes jeg ikke. Det er liksom, Undertale er et spill som dukket opp fra ingenting. Plutselig bare var det der. Og gjorde kjempesuksess. Uten sannsynligvis en krone i markedsføringsbudsjett. Det bare eksisterte, og folk elsket det. Og det er kult. Det er noe som liksom alle som bryr seg om spillmedia bør på en måte sette pris på akkurat det. For det viser at det er mulig. Og det er en sånn fin suksesshistorie da. At et spill som bare kommer ut av ingenting, laget av én person, faktisk kan lykkes på den måten her. Og i tillegg da blir det et spill som i hvert fall for meg er et av favorittspillene mine noen gang. Det viser liksom at det er håp. Du trenger ikke all den der glorete PR-driten som spill ofte blir oppslukt i. For å nå fram til gamere. Og det er litt av det som gjør det så utrolig kult, at Undertale har gjort det så bra. Det gjør meg veldig, veldig fornøyd, veldig happy. Det er kult. Men ja, Undertale er, jeg synes det fortjener all den rosen du får. Jeg synes det er kjempe, kjempe, kjempebra. Det er, ja. Det er noe for seg selv, rett og slett. Jeg synes også, dette er litt sånn mer generell ting, men det er noen typer gamere. Ikke så mange heldigvis, men det er noen, og de er ofte veldig loud. Som liksom, de hører om et spill som Undertale, som liksom har kommet litt ut av ingenting, og bare eksisterer og er kjempebra. Og ser at det vinner priser, og sånn. Og disse selverklærte, ekte gamerne, som de så fint kaller seg, blir sinnet i stedet for å bli nysgjerrig. Og det synes jeg er rart. Det er liksom spesielt de som ironisk nok kaller seg for ekte gamere, blir ikke nysgjerrig på et spill som plutselig er der, og som visst nok er veldig bra. Det er liksom, de blir sinnet. Det klarer jeg ikke å forstå. Det er sånn der, åja, her kommer et spill som liksom er bra. Det finner vi oss ikke i. Jeg skjønner ikke det. Jeg skjønner ikke den tankegangen. Det er kjempeteit. Det er liksom, altså, jeg liker jo ikke uttrykket ekte gamer til å begynne med. Jeg synes vi er alle gamere, og alle skal være velkommen. Og uansett hva du spiller, så burde du få lov å kalle deg en gamer, mener jeg. Men det er jo de som også mener at liksom, nei, du skal spille de spillene. Og visst nok skal du da også hate alt annet. Det er vist en del av greia. Jeg synes det,
Den holdningen der synes jeg kan gå og ta seg en gigantisk, saftig kømbolle, men det er meg. Så, men ja, jeg synes den der, holdt på å si, i et øyeblikk så krever man masse innovasjon og nye ting, og så plutselig kommer noe nytt og innovativt, og så hater man det. Så det er rart. Så er det generelt mye negativitet på internett, selvfølgelig. Og dette er ikke ting som bare gjelder gaming-miljøet, det gjelder jo for så vidt alt. Det er mye negativitet, så mye suttring på internett, mye uinformerte, negative meninger. Og i det hele tatt. Oi, sånn. Oi, nei! Så, jeg vet ikke hvor flink jeg er til det, men jeg prøver jo. Prøver å være litt positiv, å være en... Ikke ukritisk, selvfølgelig. Det er mange ting jeg er kritisk til, det er mange ting jeg ikke liker. For referanse, se min anmeldelse av Tony Hawk 5, for eksempel. Men jeg, altså... Wow. Den der var skummel. Jeg tror ikke jeg skal stå der og bruke den. Men liksom, den der negative, litt sånn bittre holdningen, den merker jeg at jeg begynner å bli lei av. Og så må jeg jo presisere at jeg snakker ikke om viktige temaer nå, for det finnes jo ting i spillindustrien som er viktig å snakke om, viktig å ta opp, viktig å kanskje til og med være sinnet for, så lenge man er saklig og sånn i en diskusjon. Du har ting som mikrotransaksjoner og sånne stise ting som produsenter prøver seg på, og du har representasjonsspørsmål, du har mye sånne ting som er ganske viktig å prate om. Så det er ikke det. Det er ikke det jeg refererer til nå. Nå refererer jeg til sånn der unødvendig. Litt sånn barnslig rage og bitterhet, rett og slett. Du vet, du skulle vært litt mer optimist. Ja, du har en svær sånn der kjøtt på seg på huet, men altså, du har jo fortsatt armer og bein. Nede i andre etasje der, så var det noen som ikke hadde det en gang. Se lys på livet, kompis. Ja, nei, altså... Nå mener ikke jeg at liksom folk skal anstrenge seg for å være positiv og blide i en situasjon hvor ikke det passer seg. Det er ikke det jeg sier, men jeg føler det er mye negativitet. Det er liksom, uansett hva som annonseres, uansett hvor kult det er, så er det alltid en eller annen gjeng som skal rope høyt om hvor teit det er, og det er sånn... Jeg er så lei av den der... hva skal man si? Den der forventningen om at alt kommer til å bli så dårlig. Ja. Samtidig da, så er det også den der hype-greia som også er teit, så det er liksom... Nå, i denne episoden her, er jeg veldig negativ. Det er ikke meningen. Men... bare hele den der holdningen, kanskje, til spill som kommer. Det er liksom enten går man rundt og bare, å, det kommer til å bli beste spill i verden, hvis ikke du liker det, så er du en dust. Ellers så er det de som liksom er omvendt at det her kommer til å suge, hvis du liker det, så er du en idiot. Så, ja, det er liksom... Kan vi ikke bare vente til det kommer ut, og så ser vi da, og så har vi en samtale, i stedet for å bare rope til hverandre. Var det brain fluid i den der også? Da har vi to! Jeg husker ikke i fart av hvor mange det er. Det er kanskje tre. Ellers så er det bare to. Jeg vet ikke. Men nå har vi jo faktisk hevet hele motherfuckingstrappa. Det er kult. Vi bare lager pizza ut av en krakka her, sånn. Så er vi på G. Så er vi på den G-en. Guidance. For nå har jo hele driten byttet plass. Så trappa her er jo ny, på en måte. Alt er nytt på denne trappen. Men det er et sted du kan gå ned her. Mener jeg å tro. Her er det ikke det? Lurer på om det er her. Her borte. Ja, stemmer. Sånn. For da skal det være... Oi, der kommer en løpende! Å, du var gæren! Å, se på deg! Å, så sint! Å, så sint! Sånn. Oi, det var enda en! Oi! Jesus! Ja. Ja.
Men ja, litt det jeg snakker om er jo mye av grunnen til at jeg er så fan av han Gerard, The Completionist. For han, han er kanskje den gladeste personen innen gaming, jeg vet om. Han er liksom alltid så bli, alltid så sånn genuint entusiastisk og interessert. Og det handler ikke om liksom, det handler ikke om å være ukritisk, for det er heller ikke bra. Man skal jo liksom peke på både forbedringspotensialer og feil i både liksom spill og spillkultur og det ene og det andre. Og det er viktig. Men liksom, den der unødvendig negativ holdninga, den synes jeg kan gå og legge seg ass. Den har vi hatt lenge nok. Og jeg er jo liksom, jeg er jo fan av Angry Video Game Nerd, jeg også. Men det har blitt så mange av han, på en måte. Det er ikke alle som er like bra, det er for så vidt en annen diskusjon. Men det har blitt så mange sinna gamers og sinna nerds at det begynner å bli litt old, synes jeg. Kan vi ikke være litt sånn blie noen ganger? Can't we all just get along and game along and so on and so forth? La oss alle være venner. Dette ble mange diskusjoner på en gang som jeg hadde med meg selv. Det var veldig rart. Dette er grunnen til at jeg burde spille med folk. Det er liksom lettere å snakke når man ikke snakker til seg selv. Dette ble bare liksom en sånn her oppgulp av tanker om fem forskjellige ting på en gang. En incoherent mess of tull og tøys. Men klokka ringte. Og det betyr at vi må runde av. Men nå er vi veldig nærme neste boss. Og det gleder jeg meg til. Det blir spennende. Det er fortsatt et item vi ikke har plukket opp. Hvor det befinner seg, husker jeg ikke i farta. Men det skal være rundt omkring. Den har vi tatt, ikke sant? Ja, den har vi tatt. Greit. Da hopper vi ned her i neste episode. Takk for meg, og ha det bra! Do, subscribe!